Joakim Wester Andersen, kommunikasjonssjef i Oslo Lufthavn, har ansvaret for OSLs omdømme, jobber med ekstern presse og jobber med publiseringer og tekstforfatting og veldig mye annet, veldig mye spennende. En stor utfordring for oss, det jo at det forventes at vi produserer jevnlig med innhold. Men i likhet med mange andre store selskaper så kutter vi i kommunikasjonsressursene våre. Og det betyr at vi nødt til å effektivisere, og en av måtene vi gjør det på å legge alt på et nyhetsrom som My Newsdesk, og det har hjulpet oss veldig mye. Jeg kan snakke om mange caser hvor et online newsroom har vært veldig bra for oss, men ulike tilfeller så skjer det ting i terminalen og på flyplassen som påvirker alle passasjerene, og da vi avhengig av å få ut informasjon raskt, og vi avhengig av å få ut oppdatert informasjon veldig raskt. Det kan for eksempel være ved streik. Det kan være ved i påsken nå i 2015, så kom det så mye snø som ikke vi klarte å håndtere, og da endrer bildet seg fra time til time. I en øyeblikk er det så mye snø at vi måtte stenge rullebanene, og i det neste øyeblikket så åpnet flyplassen for trafikk, men det betydde enorme forsinkelser. Så da er det veldig viktig å kunne samle all informasjon på ett sted, så norske journalister har også informasjon å forholde seg til. Ja, altså da jeg startet i Oslo Lufthavn i 2012, så hadde vi ikke et nyhetsrom hvor vi samlet alle nyhetene, og da var det sånn at vi la ut noen nyheter på hjemmesiden som var til de reisende, og opererte med Excel-lister, og alle pressemeldinger ble sendt rett til journalistene, uansett hva innholdet var. Og da fordelen med å flytte til et online nyhetsrom, sånn som vi har via My Newsdesk i dag, det var at vi fikk samlet alt på ett sted, og vi fikk senket lista over det innholdet vi produserte. Så i dag så produserer vi mye mer innhold, vi produserer nesten daglig innhold som vi legger ut der, og så har vi egne presselister som ligger på nyhetsrommet, hvor vi kan sende ut i henhold til hvordan det innholdet som vi produserer er. Og der kan vi også dele det på sosiale medier inne i den publishing-løsningen, og det gjør det egentlig veldig lett for oss. Så det er veldig effektivt og sparer oss for veldig mye tid.